Hei, det er Ulrik fra Visma her. Vi har en liten nyhet i Calendar som gjør det lettere og raskere å registrere timer og annet for dere som bruker kostnadsbærere. Fra før av så vises de fem sist brukte her på toppen. Nå har vi også endret slik at den sist brukte kostnadsbæreren automatisk blir tatt i bruk ved ny registrering. Nå velger jeg kunde A og lagrer for denne datoen. Vi ser da at det er kunde A som blir valgt på musepekertipset. Neste gang jeg registrerer vil da kunde A være forhåndsvalgt her. Det gjelder også om jeg for eksempel velger tillegg. Dersom jeg ved neste registrering for eksempel ikke ønsker å ha kostnadsbærer til stede, er det bare å krysse den ut slik som dette. Da vil igjen neste registrering være tom, så den følger alltid det du sist brukte. Husk også at det er veldig lett å flytte, enten kopiere eller flytte, en registrering fra en dag til en annen, slik at du kan få litt hurtighet når du registrerer i kalender. Dette var en liten nyhet som trolig vil gjøre det enda raskere for dere som bruker prosjekter og dimensjoner når dere registrerer. Håper dere får nytte av funksjonen. Takk for at du så på.